Fjart ta tikkar rattent. Du hei onka treiter, du hei onka sømt, du hei onka rattent. A få fru tui bilun, oisne lønnar hakka. Faktisk gjør det her at det som starvast i fyrstjuvinne fjauru dundrande nyere lønn, ikke stør tilhengar av affæri verskvall. Færre grønnsa, at det gau tætsik. Men vi har gjort en avtal til dem som vi lui, jeg opplever at folk har rikt til og sagt, hva skal du skal strika med som vi, du er blevet partapolitisk. Nå køyra vi i en veldig hakonjunktur. Og det det ringte mannenskip, fyrstjuflottan særlige. Det øyneste jeg husker om, det hver kan tjene best i mine liv. Men da det politisk stort, så kan det brøytes fra en og det til andre. Normene tolker noe på denne måten. Hvor gjør vi det? Hvor gjør vi det så trobult for å kunne selv være?